med vaskeklut. Knig golvet gott med vaskeklut. Knig golvet gott med vaskeklut. Jeg heter altså Erik Gustavsson, jeg regissør, og jeg har lavet en film som heter Telegrafisten, som kommer på kino 5. februar over hele landet. Telegrafisten, en romantisk komedie. Dette innslaget kommer på RTV onsdag, førstkommende onsdag, 19.35.